Mitt navn er altså Beate-Kathrine Moe. Jeg jobber i It's Learning Norge som pedagog. Jeg har de 10 siste årene jobbet i Bergenskolen. Og før det så jobbet jeg i Ullensaker kommune som lærer, og før det så jobbet jeg i England. Og med meg i dag så har jeg sporty Katrine Løyne, som har hoppet inn, for vi hadde sykdom. Så du har vært sporty å hoppe inn, Katrine. Ah, velkommen. Tusen takk. Viktig tema, så det her må vi hive oss rundt. Ja, det bra. Og det sånn at Katrine, hun har det mange av oss lærere kaller for drømmerollen. Mm. For du jo for lov å både være i klasserommet og jobbe i etat for skole her i Bergen kommune. Det stemmer. Ja, jeg jobber 60% som underviser, så da får jeg med meg ferske praksisfortellinger inn til etaten. Og så jobber jeg da i etaten 40% som rådgiver i migrasjonspedagogikk, og har muligheten til å påvirke inn mot skoler, og spesielt på den skoleegget som er Slettebakken. Ja, så bra. Mm. Og så vi også veldig heldige å ha med oss Bjarte Berntsen, som skal styre chatten. Og du kan jo få lov å si hei du også, Bjarte. Ja, jeg kan si hei jeg også. Jeg sitter bare i bakgrunnen, og det jo noen av de som med i dag som vet hvem jeg fra før. Den god. Og hvis det sånn at dere har noen innspill på veien, hvis det noe dere ønsker at vi skal snakke mer om, vise mer av, eller en generelt innspill, så kan dere bruke den spørsmålschatten, og så prøver vi å følge med så godt vi kan, og så følger også Bjarte med der. Så bruk den om det noe dere lurer på, og selvfølgelig med tilbakemeldinger underveis. Og da har Katrine og jeg, vi har laget en liten agenda for dagen i dag, og den ser slik ut. Hvordan kan et LMS som It's Learning være til støtte i undervisning når det gjelder flerspråklige elever? Faktisk falt ut i den siste utgaven. Så skal vi se litt på sideverktøyet i arbeidet med flerspråklige elever, og hvordan dette kan være veldig, veldig greit med tanke på undervisning. Og helt til slutt så har vi satt av litt tid til spørsmål. Og da er det også sånn at det går an å sende inn spørsmål underveis, og så kan vi også ta noen av de muntlige på slutten. Og når vi skulle forberede oss til dette webinaret, så snakket vi også om hvordan våre erfaringer i klasserommet har vært med å jobbe med flerspråklige elever. Og noe av det første som kom opp i minnet hos oss, er dette her med at elevene våre ofte drukner litt i tekst. Kan ikke du fortelle litt om det, Katrine? Jo, det er jo sånn at nyankomne elever, eller barn som har vært der for kort tid, de må jo likevel inn i ordinær klasser og følge fag. Og der er det jo mange fag å forholde seg til, og det er mye tekst. Og jo eldre eleven blir, jo mer tekst er det å forholde seg til. Nå er jo det en endring i emme her med i forhold til nye læreplaner og tanke om tverrfaglighet og dybdelæring, som vi synes er veldig bra. Men det er likevel et stykke igjen å gå i forhold til å kunne tilrettelegge på best mulig måte for de flerspråklige elevene. Mm. Så finnes det noen språkforskere som heter Gibbons & Cummins, og de sier at andrespråkseleven bør raskest mulig få utviklet skolespråket som kreves for å lykkes i opplæringen. Og det tenker jeg er veldig viktig, at vi faktisk tar utgangspunkt i det som elevene kan, og ser på dem med et ressursperspektiv, og hvilke forkunnskaper har de, og legger det til grunn for undervisningen vår. Jeg tenker at det er veldig viktig med et samarbeid mellom grunnleggende norsklærer, kontaktlærer og faglærer. Det er viktig å kunne snakke om temaene i forkant, sånn at elevene er forberedt før det undervises i timen da, for resten av klassen. Ja. Og nettopp dette med grunnleggende ord, det blir jo mer og mer viktig etter hvert som elevene blir eldre og man møter mye tekst. Ja. Og så sier du dette med samarbeid med noen kontaktlærer og også faglærer. Og det vil jo også være noe som man møter jo senere ut av utdanningsløpet. Elevene våre kommer. Mm. Men grunnleggende ord, hvilke ord tenker vi på da? Tenker vi på disse her grunnleggende ordene som vi tenker på med små elever, eller tenker vi på grunnleggende ord i fagene som de møter? Ja, for det her er jo litt sånn vanskelig, sant? Det er,
vi har på en måte, de grunnleggende ferdighetene har vi jo for hvert fag, sant? Så det er jo noe som ligger der for alle elevene. Men for disse barna så kan vi kanskje tenke at de har et slags hverdagsspråk, et overflatespråk, så vi kan kommunisere vanlig friminutt, spørre hva har du lekt med, hva gjorde du i helgen. Men de har kanskje ikke det, den fagterminologien på plass nødvendigvis. Eller de kan ha innholdsforståelsen på morsmålet sitt, men de har ikke det norske ordet for det. Og her er jo det så viktig å få kartlagt og få morsmålslærer med på banen for å få vite hvor er den eleven i forhold til faget. Hva forstår og kan eleven på morsmålet før man bygger videre på det i forhold til grunnleggende norsk og ordinære timer. Så det er liksom, det er veldig mye, det kan være mange fagord selvfølgelig som knyttes opp til hvert fag. Men så er det også gråsoneord, som vi kaller det. Disse som går igjen i flere fag, men brukes på forskjellig vis. Mm. Det kan være veldig krevende. Mm. Ordet løsning, for eksempel, brukes kanskje i naturfag i form av en oppløsning, mens det kan være løsning i matematikk. Eller, ja. Så det er mange nyanser i disse ordene som er viktige å få snakket og jobbet grundig med elevene. Det gjelder faktisk ikke bare de flerspråklige heller. Det er jo det som er fint. Ja, det er helt sant. Og det er jo mange av disse tingene som vi skal snakke om nå videre, så gjelder det også dette her med metaforer, og at vi lærere bruker ofte mye ord, så vi tenker ikke over at det alltid er hensiktsmessig alle de ordene vi bruker. Nei. Og at vi kan være med på å skape forvirring for dem. Men da vet du at det er mange som har gode systemer på å også lage på en måte begrepslister som man jobber med opp mot faget, men det kan også være at eleven selv har en slags loggbok som man noterer ned ord som man ikke helt forstår, og som kan undersøkes og snakke med morsmålslærer om. Men gjerne lage begrepslister med eleven i faget som gjøres på norsk, men også på morsmålet. Og gjerne på morsmål i forkant av at det undervises i klassene. Eller så snakker vi mye om dette med visualisering, at jo mer du kan på en måte vise med bilder eller film eller få illustrert som en støtte, jo lettere er det for eleven å kunne følge med, som det er for andre elever også. Ja. Så, men kanskje du kommer til an på hvilket alderstrinn du har, men vi jo, generelt så er jo lærere på småtrinnet kanskje vant til å ha dagstavle og gjerne sånn tydelig visuelle støtte i klasserommet på vegger og sånn. Mens dette kan kanskje tenkes at det kan være nyttig lenger oppover på trinnet også. Som en sånn strappe en ramme og forutsigbarhet for elevene. Da. Veldig viktige ting. Vi snakket så vidt om både fagterminologier og ikke minst dette med lese- og skriveutfordringer. Og de henger jo ganske tett sammen, disse to her. Og du sa også det at det gjelder jo ikke bare de flerspråklige elevene, og det er jo også helt riktig at mange av de, når vi har snakket med lærere, så mange av de virkemidler og hjelpemidler som vi har brukt og jobbet med i skolen, de ser vi også at en del andre elever som har generelle lese- og skriveutfordringer, at de får hjelp og støtte i dette også. Absolutt. Jeg tenker også at det å skulle lære seg å lese og skrive på et annet språk, det kan være særlig utfordrende for disse elevene. Og det kan ha sammenheng med det som nevnte, at de har ikke mulighet til å bygge på ordforrådet sitt. Og så har de kanskje ikke det samme lydsystemet på norsk, eller på morsmålet sitt som på norsk. Og dette kan være krevende for dem når de skal starte å lese tekst. Dette med forforståelsen til eleven, at den får du på en måte ikke tak i på samme måte før de har et visst ordforråd. Og så er det dette med at disse språklige forutsetningene, at de skal kunne få med seg tekstinnholdet, de kan mangle enkelt ord, men de kan også ha problemer som du nevnte, metaforer eller forståelsen av lengre fraser. Og da tenker vi det med learning, at du kan kunne få lest inn lydstøtte på leselekse. Det er en kjempebra støtte for eleven, og så kunne lytte på nytt, sant? Øve og høre leksen flere ganger og ha en bedre forutsetning for å kunne få med seg innholdet i det som er i lekse og det som man jobber med da. Og akkurat det som Katrine nevnte nå, det skal vi se litt på inne i It's Learning. Og nå vil vi snart ta turen inn i It's Learning, og da vil dere se det som jeg kaller for demosite.
Og her det en del navn, både elevnavn og bilder og forskjellige ting, men jeg bare vil opplyse om at alt det som vises her nå, det lov å vise, og at det ingen elevopplysninger her som farlige å snakke om eller vise. Og da har vi laget klart et fag som vi har kalt for språkklassen høsten 2020, som ligger her midt på siden min, og grått. Og det har vi laget av den enkle grunnen, fordi at på skolen som du jobber, Katrine, så har de gjort noe veldig lurt. Ja. Hva har de gjort der med grunnleggende norskressursen? Ja, vi har laget en språkklasse, og den har vært i mange, mange år, men det er ikke så nytt. Nei, men fortsatt like genialt. Absolutt. Da har vi samlet de timene og har tilsatt lærere som har kompetanse i grunnleggende norsk i utdanningen sin, og vi har samlet undervisningstiden sånn at vi får grupper av elever på trinnet. Da. Det et ganske stort mangfold ved vår skole, så vi har kunnet spre på en måte ressursen ut til å dekke et helt trinn. Da. Ja. Korona begrenser oss litt grann nå, men det er lang tradisjon for å ha språkklasser for elevene som man kan jobbe i grunnleggende norsk. Mm. Og ryktet sier det at dette er klart å bli et sted der folk ønsker å være, eller folk sier det, elevene ønsker å være der. Det er et trygt plass, en god plass, og det er veldig akseptert at man en del av språkklassen. Absolutt. Ja. Og det jo veldig viktig sosialt aspekt også. Mm. Man kan jo møte på utfordringer i forhold til det også, når det gjelder... Det er litt sånn at det er litt status å gå til språkklasse. Vi har noen norsktaler som spør hvor tid det er min tur for å være med i språkklasse. Ja. Så det har en høy status, og jeg ser også at jo eldre elevene blir jo mer etterspør de, altså kan jeg komme ned i den timen også, fordi jeg trenger litt hjelp til samfunnsfagleksen min. Altså at man, og den fleksibiliteten har vi hatt, ikke nå i koronatidene, men det er et behov der som eleven kjenner på, og det er på en måte et lavt terskeltilbud, man skal kunne komme inn, og vi har vanligvis noen åpne timer på Twinplan som gjør at eleven kan komme inn og få støtte på det de måtte ha behov for. Og da er jo kontaktlærerne ganske fleksibel, sant? Så det er sånn at man styrer unna basisfagene, eller hvordan tenker man der? Hva tenker du om styrer? Man styrer man unna på en måte norsk- og mattefagene, eller når tid er de i språkklassen? Vi prøver jo å legge det parallelt med norsk mye, men det er... Det er vanskelig å få til når man har mange som skal inn. Men ja, og jeg tenker vi prøver jo, det er ikke sånn at de mister gym eller mat og helse fordi de er språkklasse. Vi prøver å være fleksibel sånn at det vil være i de fagene som eleven trenger støtte til. På en måte. Ja. Ja. Og tilpasse prøver for eksempel, hvis det er på mellomtrinn og det er prøver i samfunnsfag, så jobber man parallelt med temaet, og gjerne tilrettelegger i forhold til prøver som kommer på temaet. Så man passer på å sikre at man får med seg innholdet, men man har kanskje ikke tekst som er så omfattende som det undervises i klasserommet. Da. Ja. Og da er du tilbake til det som du nevnte i sted med at det kreves jo et godt samarbeid mellom faglærer og grunnleggende norsklærer og kontaktlærer. Ja, det ligger der som et premiss. Ja. Ellers er det veldig vanskelig å få til. Ja. Så bra. Vi snakket også om dette her med bildestøtte, og It's Learning har jo enorme muligheter. Litt av utfordringen med It's Learning er det at man ikke alltid vet om hvilke muligheter som ligger til stede, og det er det mange lærere som synes, og har selv vært i den båten for noen år tilbake der jeg synes at det var vanskelig å vite hva jeg kunne bruke til hva. Litt av målet vårt med dette webinaret er å vise dere at det går an å bygge opp It's Learning på en sånn måte at det er tilpasset din elevmasse eller din elevgruppe er best. Og nå skal vi gå inn i språkklassen, og dere vil se at når vi kommer inn i språkklassen nå, så åpner det seg en annen oversiktsside enn det som vanligvis åpner seg inn i It's Learning. For en tid tilbake, i forbindelse med denne webinarrekken, så laget vi klart dette opplegget, fordi vi skulle ha FN-dag, eller FN-uke, som selvfølgelig ble litt begrenset av korona, det også. Og i den forbindelse så lagde vi da også denne FN-oversikten, der vi har samlet og gjort litt forskjellige ting med de ulike ressursene som er samlet. Vi skal vise dere litt av det. Det vi har gjort her er at vi rett og slett har endret på innstillingene inni faget, sånn at det som møter elevene er en helt annen startside. Og det er egentlig veldig, veldig enkelt å gjøre, men man må kjenne til det for å vite at det er så enkelt. Det eneste man egentlig trenger å gjøre hvis du ønsker å
endre oppsettet til å møte elevene på denne måten her. Og det som fint med å bruke sideverktøyet på denne måten her, det at du kan også bruke trelenkefunksjonene, og du kan lenke til alt som du har laget klar. Så hvis du har lagt inn en del ressurser på forhånd, så kan du her ganske enkelt bruke trelenker inne i selve sideverktøyet. Det som vi har gjort her, før jeg skal vise dere hvor enkelt dette skal bare snakke litt gjennom det vi har gjort her. Vi har så laget oss en side som heter FN-uken, og vi har bestemt inne i innstillingene, skal som sagt vise det, hvordan du kommer til denne siden her. Og når vi har åpnet denne, eller laget denne siden, så kan vi også bygge opp den som dere ser innholdsblokker. Og dette er altså små innholdsblokker, der elevene får informasjon om det som skal skje, og i dette tilfellet var det da altså FN-uken som var for knappe to uker siden, eller snart, det vil kanskje være snart to uker siden. og Katrine nevnte også i sted at dere hadde, eller noen elever har en slags ordbok eller ordbank, hva vi kalte her. Og det er jo litt det samme. For her inne har vi lenket til et Word-dokument som er lastet opp, sånn at når elevene trykker på denne, så vil elevene få oversikt over, alltid sånn at teknologien ikke alltid skal være med oss. Der ligger det et Word-dokument som er sånn at når du kommer inn der, så skal du kunne åpne dette, og så kan elevene da skrive inn i dette Word-dokumentet, og da kan de skrive inn hva ordet betyr på morsmålet sitt, på norsk. Og på, jo eldre elevene ble, så fikk vi en anbefaling om at det kunne være greit å putte på engelsk, for eksempel, tysk, spansk, disse andre språkene som elevene lærer. Så da har også elevene en snarvei her inn til ordbanken. Og når vi snakket sammen, så fortalte du også det, Katrine, at det, man synger mye, spesielt med de små elevene. Hvorfor er det så viktig å synge med flerspråklige elever da? Det er så smart, for du lurer inn språket. Du får intonasjon riktig, du kan lære noen fraser, sånn at alle kjenner igjen denne sangen «Hei, hei, hei, hei» heter. Ja. Og da har du plutselig en hel setning du kan bruke. Ja. Så, men det handler veldig mye om lydsystemet, å få på plass og øve lyder uten at det blir sånn veldig, unnskyld uttrykket, logopedisk. Man kan bevisstgjøre elevene, eller vi på en måte lurer dem litt til å jobbe med språket uten at de tenker over det. Og jeg ser at hjelp av språk og rim og regler, så hjelper det å støtte elevene, sånn som du gjør med norsktalende barn også. Men apropos det å ikke ha det samme preferansene, sant? Kommer fra en annen kultur eller et annet land, så har man ikke de samme rim og regler. Og, så det har også noe med det, å komme inn i det norske, ja, barnekulturen. Og, ja. Og disse sangene er jo, her har vi samlet litt forskjellige for at det skulle passe til blant annet FN-dagen da, men også litt utover, nå var dette tilpasset til barnetrinnet, så her ligger det en del sanger som de kan trykke på når de kommer inn, og så vil de bli tatt rett inn i sangen. Og her har vi brukt dette videoverktøyet, som jeg kan vise dere om litt, da vi har bygget videoen rett inn fra It's Learning. Bildestøtte, her viser vi jo helt klart og tydelig at sanger, ja, her skal vi synge. Så det er viktig å ha den bildestøtten med. Videre nedover dette sideverktøyet, så la vi til en oppgave for oss å vise at du kan legge oppgaven rett inn her også. Og da snakket vi også om dette med at vi kan hjelpe elevene til å forstå innholdet i oppgaver, lese lekser, lese det inn for dem, og det har vi gjort her i denne oppgaven. Her skal elevene skrive et brev til FN-fluren, og her har vi lest inn hva de skal gjøre. Og det eneste elevene trenger å gjøre når de kommer inn her, det er å trykke på play-knappen, og så starter det umiddelbart. Jeg har snakket om FN-fluren. Nå skal du få lage skrive brev til dem. Så enkelt kan det gjøres, og helt til slutten så ble det sagt at åpne opp brevet, og da ligger brevet under her, og da har vi igjen brukt dette trelenkesystemet, og her ligger da altså oppgaven klar. Og nå ser jeg at siden vi nå er lærer, så kommer vi da rett inn på besvarelsene, men hadde vi nå vært elev, så hadde vi blitt tatt rett inn i oppgaven. Og mens vi nå står inne i oppgaven, så har jeg lyst til å vise dere en genial ting som er kommet inn i It's Learning fra Microsoft. Og det er dette som heter engasjerende leser. Engasjerende leser, det er rett og slett en
lesestøtte som leser opp oppgaven for elevene. Og det som du kan gjøre her at du kan, her midt nede på siden her, så kan du starte denne lesestøtten ved å trykke på play. Du kan gå inn og så kan du endre de forskjellige nivåene, eller hurtigheten heter det, unnskyld. Om du skal ha mannsstemme eller kvinnestemme. Du kan også gå opp her på siden her mot høyre, og så kan du velge de tekstpreferansene du vil ha. For du vet jo det at det er sånn at noen teksttyper er det lettere for noen elever å lese, og noen foretrekker spesielle teksttyper. Du kan også velge her om du vil ha stavelsene med, og de forskjellige grammatiske, eller ordklassene heter det vel. I fjor så hadde jeg blant annet 3 klasser i engelsk, og når vi jobbet med grammatikk der, så hadde vi helt spesifikke farger på blant annet substantiv. Så i min klasse så var substantiv gule, så jeg er veldig glad for å se at her kan vi faktisk endre så det kunne passe til de. Da kan du ganske enkelt endre fargen, hvis du ønsker at dette skal vises, og det samme kan du gjøre med adjektiv og så videre. Du kan også velge her hvordan det skal leses opp, om det er linjært eller avsnitt, og så videre. Og alt dette kan da eleven foretrekke eller trykke det som han eller hun foretrekker selv. Og du kan også ha på bildestøtte, som blir igjen dette som vi har snakket masse om nå, som vi kommer til å gjenta mange ganger, og ha bildestøtte til flerspråklige elever. Men igjen, det gjelder jo også mange av de andre elevene vi også har. Den er veldig enkel å lukke. Det er det bare å trykke på denne her pilen her, og så er du tilbake igjen inne i oppgaven. Og denne vil møte elevene på akkurat samme måte som man møter oss som lærer nå. Nå vet jeg at når jeg har spilt av denne på tidligere webinarer, så er lyden litt dårlig, men jeg velger å trykke på play likevel, sånn at dere får sjanse til å se hvordan markøren flytter seg, så dere får et lite inntrykk av det. Det som vi har opplevd med noen oppgaver, er det at vi ser at det er ikke alle ordene som uttales 100% korrekt. Så det kan være greit å være oppmerksom på. Men jeg vil fortsatt anbefale å bruke den, selv om det er noen ord som... Ja, håper ikke det er en dårlig anbefaling. Synes du det, Katrine? Det går sikkert fint. Ja. Nå skal vi se. Skal dere få se. Og da ser jeg at etter hvert som, nå var det en damestemme vi hadde valgt, etter hvert som hun leste opp, så flyttet også markøren seg bort. Og synes du at det gikk for fort, ja, så kan du enkelt og greit endre her borte. Da skal vi gå tilbake igjen. Og dere så nå at vi sto altså inn i oppgaven med FN-filuren, og vi hadde lagt inn, her har vi brukt oppgaveverktøyet, og vi har lagt inn bilder, vi har lagt inn lydfil, som er utrolig enkelt å bruke, og veldig, veldig greit for elevene å forholde seg til. Vi har også lastet opp brevet som elevene skal skrive inn, inni et Word-dokument, og valgt her at elevene skal ikke bare se det, men de skal altså få 1 kopi hver. Når elevene får 1 kopi hver, så betyr det akkurat det samme som hvis du hadde stått i en klasserommet, og hadde delt ut arbeidsark eller andre papirkopier. Her får de altså sin egen digitale kopi, og elevene kan ved hjelp av dette, så kan de altså jobbe rett inne i brevet og skrive brevet, eller i dokumenten selv, og skrive brevet til FN-filuren der. Jeg lyst til å vise et par ting når vi står inne i oppgaveverktøyet, for jeg ser at tiden flyr. Hvis du skal lenke til ressursene dine, så er det denne her, den trelenkefiguren her. Vi ser om jeg kan zoome inn til der, så jeg kan se den litt bedre. Der har du trelenken. Og det som skjer da, er at du får opp de ressursene som du allerede har lagt til, og så kan du enten legge til hele mappen, eller du kan gå inn og velge de ressursene som du ønsker å legge til. Lydopptaket, det er veldig enkelt. Dere hørte det i sted, og nå skal jeg vise dere hvor enkelt det er å ta opp. Da trykker du på mikrofonen. Det tar ikke så lang tid før den laster opp. I det jeg er klar, så trykker jeg på ta opp, og nå vil han telle ned. Og når jeg er ferdig å si de tingene som jeg vil si, innen det må gå dessverre 10 sekunder før han laster opp, så er han klar til å stoppe, og elevene får med seg det som du har valgt å laste inn. Og da kan jeg stoppe opptaket, og jeg nå kan få noe et valg om jeg vil gi det nytt navn, om jeg vil lagre det og prøve på nytt igjen, og så videre. Og det eneste jeg trenger å gjøre nå, hvis jeg var fornøyd med dette opptaket, er at jeg kan trykke lagre,
og det legger seg rett inn I oppgaven. Siden den en oppgave som vi skal bruke med elevene, så skal jeg nå jukse og ta det vekk, men jeg håper dere så hvor enkelt det var. Det samme gjelder faktisk også videoverktøyet, og I disse dagene når mange sitter på hjemmeskole, ja. Så anbefaler du kanskje heller videoverktøyet. Det hyggelig å se det hverandre. Ja, absolutt. Ja. Selv om det kan være litt sånn utenfor komfortzonen, og kanskje ta video av seg selv, men hvis ikke du har prøvd det, så kan du prøve det før eller prøve det nå I hvert fall. Du kan også velge å bygge inn en video, og da det ganske enkelt å finne frem den videoen som du ønsker å ha inn, og så limer du rett og slett inn den URL. Og henter du en video fra YouTube for eksempel, så det sånn at videoen vil legge seg rett inn I oppgaven, og så når du trykker på play, så starter videoen inni selve oppgaveverktøyet. Der kan eleven også velge full skjerm, og det som fint med dette at du slipper altså all reklame, og du altså hele tiden inne I oppgaven. Så dette veldig, veldig enkelt og greit, og utrolig god støtte for elevene våre å forholde seg til. Og når man jobber med flerspråklige elever, så har man jo ofte flere nivåer på undervisningen. Mm. Og da jo det også sånn at det kan jo skape mye mer arbeid å differensiere på den måten der. Ja, det skal ikke være så enkelt alltid. Men da det bra at It's Learning kan hjelpe oss å gjøre det enklere. For det altså sånn I oppgaveverktøyet til It's Learning at hvis du, når du bruker oppgaveverktøyet, så det altså sånn at du kan gå, skal vi se, hvis du bruker denne snarveien her, så kan du lage en oppgave med en gang, og du vil møte akkurat den samme som det vi møtte I sted. Men en av de nyeste innstillingene denne biten her. Og her står det at denne oppgaven, hvis jeg oppretter den nå, så vil den gå til alle elevene I faget mitt. Men det jeg enkelt kan gjøre med tanke på differensiering, det at jeg kan trykke på denne knappen her som heter endre, og da vil jeg få opp alle elevene mine som tilknyttet denne klassen her. Og hvis du allerede har laget grupper, så det sånn at du kan, da vil du få opp gruppene, og du kan velge de forskjellige gruppene. Her det ingen grupper, fordi at dette språkklassegruppen, så dette en gruppe. Men selv om det en gruppe I språkklassen, ja. Så har man jo forskjellige nivåer der også. Ja, det sant. Og det veldig nyttig å kunne differensiere og tilpasse til hver enkelt. Mm. Og da kan du også med denne nye knappen, så kan du også velge de elevene som skal ha denne oppgaven. Mm. Og da det disse som vil få oppgaven. Og har du mange elever liggende her, sånn som man for eksempel har I språkklassen hos dere, så har man mange elever. Ja. Mm. Husker jeg I hodet hvor mange, og kanskje vanskeligere? Nei, det tør jeg ikke å svare på. Men det mange. Ja. Så kan man da altså søke på de forskjellige deltakerne, og så kan du få det opp. Så det veldig, veldig greit å kjenne til. Det var altså her borte. Da kan du endre det. Jeg sa til dere at vi skulle vise dere hvordan dere kunne opprette og endre dette innholdet, og det skal vi se litt på nå. En av utfordringene med å bruke dette sideverktøyet det at det sånn at når du går inn I faget første gang, så vil du få denne oversiktssiden. Men fordi at dette det vi har bestemt I innstillingene. Men hvis jeg nå hadde gått tilbake igjen, dere så at jeg jukset og gikk via denne knappen her, og da kom jeg inn igjen I faget på nytt, som gjør at jeg da får denne oversiktssiden en gang til. Nå jo FN over, og kanskje man begynner med advent, eller hvem vet vi... Skole hørte rykter om at det var tema på den ene skolen I hvert fall. Så da kan man jo lage en ny side, og så kan man starte den siden etter at FN-uken ferdig. Og det du gjør da, at du går inn på ressurser, og så trykker du på legg til. Da må du finne sideverktøyet her nede på de forskjellige valgene. Og bare for å nevne det, så det sånn at du kunne selvfølgelig gått denne veien også, og da måtte du ha hatt vis alle, og da vil du se at du får akkurat den samme visningen som det vi gjorde, selv om vi gikk via ressurser. Og da det denne knappen her, som heter side, og da oppretter vi en side, så kan vi gi den et tema. Skal vi kalle det advent? Ja, den kommer alltid like brått på. Greit å være godt forberedt. Ja. Da har vi laget en side som heter advent. Og nå kan vi altså bygge denne innholdsblokken
akkurat som vi gjort med de andre. Det vi hovedsakelig har brukt på den FN-siden vi har der, det dette som heter rikt innhold. Og jeg må bare slå et slag for denne her rik innhold-blokken tillitslæring, fordi at den ser litt kjedelig ut. Men her det uante muligheter. Her det masse muligheter. Det akkurat den samme rik teksteditoren som du møter inne i oppgaveverktøyet. Det betyr at den lydinnspillingen som vi så på i sted, den like enkel her som den i oppgaveverktøyet. Videoopptaket like så. Her har du dette med å bygge inn en video. Og det også sånn, kan du nevne det, skal vi gjøre det litt større igjen, sånn at det blir... Kan du nevne også det at det også sånn at du faktisk kan lage Teams-møter rett inn i undervisningen din. Og det kan du gjøre her, og du kan gjøre det i kalenderen, du kan gjøre det veldig mange steder. Og det jo veldig greit med tanke på disse elevene som sitter i karantene eller hjemmeskole, så har vi sjanse til å være med på undervisningen. Lenkene, det jo også veldig greit, og det som så fint med disse her lenkene her, at vi kan skrive en tekst, og så kan vi da lime inn den URL vi vil at det skal lenkes til. Og det som veldig fint med elever i dag, jo det at hvis de møter en tekst som har en annen farge med strek under, så da vet de hva de skal gjøre. Da vet de at det en lenke. Og det jo veldig bra. Så bruk gjerne den også. Og det som vi gjør da, hvis vi nå vil at nå skal elevene våre starte på adventssiden, så må jeg da gå inn i innstillingen i faget mitt. Det her borte. Og så går jeg på innstillinger. Og så går jeg på egenskapene og funksjonene til faget. Og her det ganske mange valg. Her ser dere her navnet og fargen og de forskjellige tingene, og terminer og sånn sett her. Og så har vi dette lille smarte her, midt på siden. Det altså den som bestemmer. Så hvis jeg nå endrer det, så kan jeg finne den siden min som heter advent. Og hvis jeg går ned og lagrer nå, og nå vil jo det være tomt, så vil dere se at når vi går inn igjen i språkklassen vår, så det altså dette som møter elevene. Og det kan være greit å kjenne til at det å bygge opp siden til å bli sånn som den var i sted med godt og fyldig innhold, det tar litt tid. Men det absolutt verdt å gjøre det. Så det var altså innstillinger. Så gikk vi på fag og funksjoner. Scroller vi litt ned på siden. Og så velger du den siden som du mener skal være for dine elever. Og så må du selvfølgelig huske å lagre. Og da bare se at da vi tilbake igjen til det som vi opprinnelig hadde. Nei, for det nå trykket jeg feil. Sånn det. Når man gjør tingene live, det ikke det, Katrine? Jo. Det fint. Altså, jeg kjenner meg igjen i det, at jeg tror jeg gjør det riktig, så. Det vi veldig glad for. Det gjenkjenner. Det jo veldig, veldig lett å gjøre feil. Men det aller meste kan jo løses. Nå skal vi se om vi har klart å løse det. Og der vi tilbake igjen. Så enkelt kan det gjøres med å bytte hvilket sideverktøy du skal ha. Det som vi gjorde videre nedover her, det var at vi samlet også, der var altså oppgaveverktøyet vi stod på i sted, og så samlet vi de forskjellige ressursene her inne. Sånn at hvert trinn fikk da hver sin side på hvordan de kunne samle ressursene sine. Hvorfor det så viktig å gjøre det på denne måten, tror du? Med dette med bildestøtte, og vi har jo snakket litt om det, men jeg vet at du kan så mye om dette, så fortell meg litt om... Nei, altså, det jo noe med at vi vil jo at eleven skal få vist alt han kan, da, og hente ut det som eleven har med seg. For vi må tenke på eleven med et ressursperspektiv, at selv om han kommer og ikke har gått på skole, så har de levd et liv, og de har gjort sine erfaringer. Så det å hente ut det, og bygge videre på det. Og jeg tenker at med riktig støtte, så kan vi gi alle elever muligheten til å jobbe på et høyere nivå enn de ellers ville klart. Så det er vel egentlig det å kunne få ut potensialet som er, og det er liksom vår jobb. Og det er litt detektivarbeid, altså. Det er liksom ikke, det finnes ikke en oppskrift som gjelder på alle. Man må bli kjent med eleven og kartlegge eleven. Og som jeg sa, morsmålslæren er nyttig, men vi har jo også UDIR sitt kartleggingsverktøy. Nå det under revisjon og kommer et nytt etter hvert. Men det også nytt
viktige verktøy i forhold til å planlegge undervisningen. Mm. Så at man tenker på det som en tosidighet. Hvor skal vi henne? Hvor er eleven henne? Og hvor skal vi? Mm. Så, og det med å ja, ha mest mulig visuell støtte og jobbe i dybden med ting, det gjør jo ting mye bedre for disse elevene. Mm. Og du var jo også med i en podcast-episode her med oss i Islearning. Ja. Og der hadde vi også med oss Hanne Brautaseth, som jobber i denne berømte språkklassen, mm. og har vært med å lage denne siden blant annet. Og hun fortalte også det at når de har turdager i språkklassen, mm. så lager de egne lapper. Ja. Og limer faktisk inn bilder av, jeg synes de gjør det manuelt, men det er jo selvfølgelig digitalt. Ja. Men limer inn bilder av sjøstøvler, dersom man trenger det, votter, og så videre. Ja, og det en ting som også koronasituasjonen avdekket, er jo at vi har tenkt noen ganger at foreldre forstår informasjonen som kommer hjem, men det gjør de ikke alltid. Mm. Og det ser vi at noen ganger kan faktisk den visuelle støtten være like nyttig for foreldre. Mm. Fordi de anstrenger seg mye for å forstå all infoen som kommer fra skolen. Mm. Det snakket vi også om i podcasten, at vi blir litt som, vi drukner ikke bare i ord og begreper, men i informasjon ofte. Så det å kunne vite hvilken informasjon som er viktigst for mitt barn og meg akkurat nå, det er viktig å hjelpe å finne en strategi for. Og da snakket vi også selvfølgelig om det med at man har bildestøtte på gjerne den informasjonen som kommer hjem. Vi har også hørt andre skoler som har en avtalt markør som en gul post-it-lapp, så bare den er blank, men på et dokument, da er det viktig. Mm. Da kan, dette er bra at du bruker tid på å finne ut av at den foresatte forstår at det er den viktige informasjonen. For vi har eksempler på at man har brukt mye tid og krefter både via Google eller ringt en tante i Oslo som snakker norsk ja. For å finne ut og så handlet alt om skolefotograferingen eller ting som, informasjon som kanskje ikke var så relevant. Mm. Ja, så jeg tenker at det er viktig å prøve å ivareta foreldrene også, og de er også en ressurs. Mm. For hvis man ikke har morsmålslærer, så kan også foreldre nyttes til i forhold til dette med morsmålstøtte og aktivere forkunnskapene. Mm. Vi har også erfaring med å sende hjem bilder av neste ukes tema og be de samtale om det hjemme, sånn at man forstår barn kan komme fra land der de ikke har så store kontraster i årstidene, for eksempel, som vi har. Så vi har snakket på morsmål om at nå er høsten i Norge på denne måten og diskutere det opp mot hjemlandet sitt gjerne, og så er eleven litt mer pålogget da, når han kommer der på mandagen og temaet var høst. For ellers er det bare et nytt ord, og alle virker som de forstår. Og, ja. Så det aktiverer forkunnskapene. Der kan foreldre også være en ressurs. Mm. Ja. Jeg vil også slå et slag for den NAFO, altså Nasjonalt Senter for Flerkulturell Opplæring. De samarbeider inn mot den tema morsmålsiden. Mm. Så, som det ligger også en del standardinformasjon. Alt fra hvordan klær seg på vinteren, og da du kan få det på forskjellige språk, mm. eller bildestøtte forskjellige temaer som du kan både få på morsmål, eller forskjellige morsmål. Mm. Vi har selvfølgelig ikke absolutt alle, men vi har ganske mange morsmål. Så der kan det være alt fra temaer som handler om hus og hjem, eller mat, eller kommer ikke på alle i farten, men ganske mange bildestøtte der med ord og forklaring med ord og bilde, da, sånn at man kan lette på forståelsen for både barn og foresatte. Mm. Ja, og det er jo utrolig viktige ting du tar opp, for det er klart at vi er veldig flinke til at vi er klar over at det ligger utfordringer, men vi er kanskje ikke alltid like klar over hvor dypt utfordringene ligger. Mm. Mm. Og så vet vi også det at vi har jo en del elever som er flinke til å si ja, jeg forstår, og så forstår man ikke egentlig. Nei. Så det er også på en måte å skape en kultur for at det er ok, og så si at dette forstår jeg ikke, eller kan du forklare meg og vise. Det er jo også veldig, veldig viktig. Ja, absolutt. Mm. Mm. Det er jo sånn at når vi sitter og snakker om dette, så snakker vi oss fort litt vekk, men vi håper at det er jo sånn at den chatten er der hele tiden, så skulle det være noe som man bare skriver inn i der, så skal vi følge med så godt vi kan. Det som også er greit å kjenne til her inne i sideverktøyet, som sagt så er det sånn at her er brukt mye denne trelenkefunksjonen,
Og planleggeren i Needs Learning, den et fantastisk verktøy. Nå skal vi ta en liten titt inn i planleggeren, og bare lyst til å fortelle først at denne planleggeren, den bygget sånn at den tilpasset den nye læreplanen, altså kunnskapsløftet 2020. Og inne i Needs Learning så ligger både kunnskapsløftet 06 og fagfornyelsen, eller kunnskapsløftet 2020. Og inne i Needs Learning så kalles altså læreplanen fra 06, den kalles kunnskapsløftet, mens den nye læreplanen der inne kalles for fagfornyelsen. Og det sånn at dette skaper forvirringen at dere ønsker at vi skal kalle de for kunnskapsløftet 06 og kunnskapsløftet 2020, i og med at det har tross alt endret offisielt navn, så det veldig fint med tilbakemeldinger på det. For Needs Learning ønsker tilbakemeldinger fra dere lærere som ute i feltet, og jo flere tilbakemeldinger vi kan få, jo bedre lettere det for Needs Learning å gjøre endringer sånn at det tilpasset deres skolehverdag. Der har vi også prøvd å bygge planleggeren, sånn at vi har skrudd på emner, som dere ser her oppe. Og det som så fint med å skrudd på emner i planleggeren, også det at de ressursene som du legger til, de blir automatisk da organisert for deg, sånn at de blir organisert i emner. Sånn at alle ressursene som nå knyttet til FN, de vil da også ligge under emnet FN, og der ligger ressursene dine. Kjernelementer, tverrfaglige tema og grunnleggende ferdigheter har vi lagt utenfor. Vi har også lagt til en liten beskrivelse av dette emnet, og selvfølgelig lagt til et FN-bilde. Og under her så har vi lagt til en plan. Og denne planen kan du selvfølgelig endre visning på. Personlig, når jeg brukte planleggeren, så liker jeg å jobbe i denne visningen, men det kan være nyttig å kjenne til at du her oppe kan altså endre visning. Sånn at når du ferdig med planleggeren, så vil planen din se annerledes ut dersom du ønsker en ikke listevisning. Og her inne i planleggeren så har vi skrudd på datorene, sånn at han aktiv for elevene innenfor disse datorene, og vi har også brukt denne her bygg inn-knappen, der hvis jeg nå trykker på play, så vil vi komme inn i denne videoen, som er mye brukt på din skole, blant annet, når det gjelder FN. Og da trykker eleven her. Og da det sånn at videoen starter middelbart, og du ser at vi inne i YouTube, men elevene kan altså velge fullskjermsvisning. Nå skal vi ikke ta, selv om det er faktisk en veldig fin sang, jeg har faktisk hørt den, så skal vi ikke bruke mye tid på den. Du kan legge til mål, nå skal jeg gå tilbake igjen, nå ble det litt rotet der, beklager deg. Vi går tilbake igjen til tabellvisning, for det en litt mer oversikt enn jeg snakker om. Og da ser dere at her var denne bygg-in-knappen, og dere ser også at denne blyanten er her, så betyr at du har denne rik teksteditoren som vi snakket om i sted. Det var altså her vi så på lenkene, på trelenken, vi bygget inn bilder, vi har testet ut mikrofonen, og så har du denne bygg-inn-knappen som du ser her. Videre så kan du legge til mål. Her er ressursene delt i aktiviteter og ressurser. Det er smak og behag. Du kan legge til underveisvurdering. Og helt til slutt så har vi bygget inn en kolonne som er notat for lærer. Og det betyr at det som du skriver inn i dette feltet her, det er kun for deg. Så det du kan gjøre her, hvis du jobber etter ukeplaner for eksempel, og ønsker sidevisning, så kan du altså trelenke til dette, og så vil elevene på oversiktssiden, så vil de kunne ha mulighet til å gå rett inn i planen via den siden der. Og hvis du i tillegg bruker kalenderen og knytter faget ditt opp inn i kalenderen, så er jo det enda lettere for elevene å få oversikt. Hva tenker du om dette sideverktøyet, Katrine? Tenker du at dette kan være nyttig for i arbeidet med flerspråklige elever? Absolutt. Jeg synes det er veldig... Jeg lærte mye jeg nå av å følge dette. Jeg har prøvd meg litt selv, men jeg synes det virker veldig bra. Det er mange funksjoner her som er oppdatert i forhold til det jeg kjente til fra før på Needs Learning. Ja. Det er bra. Mm. Ja, og det er jo sånn også at er det noen ting dere lurer på, eller noe dere har lyst til at vi skal vise, eller hva som helst, så er det veldig greit å ta kontakt med oss, og akkurat nå for tiden så er det sånn at det er en rekke med gratis webinarer som er ute, som er en kampanje fra oss som jobber i Needs Learning i Norge, sånn at da er det bare å ta kontakt, og så skal vi stille og fortelle dere det dere ønsker. Da har jeg lyst til å si at vi nærmer oss en avslutning, men hvis det er sånn at dere sitter inne med noen spørsmål nå, så går det an å hive de ut i chatten, og så skal vi ta oss og svare på de så fort vi kan. Og mens dere grubler på spørsmål, så skal jeg selvfølgelig drive litt reklame for et arbeid som du har vært med på, Katrine.
som rett og slett handler om podcast. For det jo sånn at It's Learning har startet podcast som heter Skoletid, og den har jeg foreløpig fått lov til å være med på. Og i den første episoden så snakker vi med Leif Gunnar, som daglig leder i barnevakten. Han kan utrolig mye om digital dømmekraft, så har du lyst til å høre om barneapper og algoritmestyring, så det veldig, veldig, veldig kjekt å lytte på han. Og i webinar nummer to, så har vi med oss Hanne Brøtaseth og Katrine Lanheim, som vi har her i dag. Og Hanne Brøtaseth har også vært med på å bygge opp innholdet i dette webinaret, men hun var dessverre syk i dag, og da var Katrine sporty og hoppet inn i løpet av 3 timer. Så det et veldig takknemlig for det, Katrine. Og vi snakker om flerspråklige elever, og snakker egentlig enda mer om dette med at eleven i det flerspråklige perspektivet, at vi ikke må glemme at de en ressursperson. Og det vet at du brenner litt for, så de siste minuttene skal du få lov å snakke litt om hvorfor det så viktig å ha det perspektivet på de flerspråklige elevene. Det litt det jeg har sagt, at alle kan jo noe. I den podcasten blant annet så nevner jeg en episode der det lett, jeg husker jeg hadde språkklasse med 6. trinn, og vi skulle jobbe med noe miljøvern og noe sånt. Og jeg tenkte bærekraftig utvikling, det var heftige begreper, hvordan skal vi snakke om dette, og hva forutsetninger har de for å kunne henge med her. Men da opplevde jeg jo at den ene gutten som hadde bodd i flyktningeleir, var den som hadde mest erfaring med dette å kunne ha kjent det på kroppen, at det ikke bare å drikke det vannet som tilgjengelig, eller vi må kanskje gå langt for å få fatt i vannet, og det må til det kokes. Så det lett for oss å tenke at man ikke har noen preferanser, men så har de gjerne det. Og som jeg sa i sted, det vår jobb også finne det og bygge videre på det. Og så er det jo sånn at alle barn har noe, alle barn kan noe, og det blir vår jobb å finne frem til hvor de er og hva de kan bidra med inn. Ja, og det viktige ord, for det klart at hvis vi som lærere klarer å bidra med det, så skaper vi jo ikke minst motivasjon og trivsel, og med de to faktorene på plass så har vi jo læring på gang også. Absolutt. Ja, men dette har vært helt strålende, og tusen takk for at du har lyst til å være med. Det synes jeg var veldig, veldig kjekt, og synes du har spurt at du hoppet inn. Takk for det. Og da det bare for oss å si lykke til med arbeidet med flerspråklige elever. Jeg blir sittende her en liten stund til, så det sånn at det går an å hive inn spørsmål hvis det skulle være noen ting. Og helt til slutt så hiver jeg ut e-postadressen min, sånn at du kan kontakte meg hvis det skulle være noen ting. Og da har jeg bare lyst til å si tusen takk for at dere var med her i dag, og så ønsker vi deg lykke til med arbeidet med flerspråklige elever. Ja, det er kjempeviktig. Ja. Lykke til. Lykke til. Thank you.